Skål da! Skål! Mål med litt minne litt I bakgrunnen på grunn av at den så innmari stor. Limited edition. Var ikke Ringnes spilt så veldig godt da? Nei, det var en liter så vi måtte kjøpe den. Det var bra det ikke var en kanne, det en kange. Kanskje var det vi skulle gjort? Trakt? Men det ikke lurekaks, det faktisk et sted. Som... Come on, you dirty peon. Find the treasure. This is the island. Hey, toilet? Han har ikke tegnet inn. We didn't draw that. It's hard to feel the
I made it! It's empty! Ja, du trenger ikke livvest så lenge du har den der, så lenge du begynner å tømme den I hvert fall. Du må drikke den opp først, så kan du flytte. Ja. So, how's your English? Very good. Good, takk. Jeg antar du skal stikke opp I skannen en bit, litt stund, bare for ja, å sjekke. Ja, jeg tror jeg trenger det prøve, ja. For sikkerhetsskyld. Ja, litt solisk, ekstra solisk. Ja. Skygge, mener du. Du kan ikke falle med siden ut. Begge dassen deler. Fin! Det jo dass! Drakk ulovlig på et utsted. Vi kan gå og ha Se her, ja. Ser for den andre, den ytterste, den tørker noe fort som bare rakker den. Hvor den bjørkeparken egentlig kom fra? Devil Island. Ja, det fint det. Det brenner. Seriøst, når du begynner å brenne da, Inga putter en rett og slett lager tykkantolen med sånne små datter, Inga. Putter en datt med en sånn ordentlig lav I midten av det greiene der, og så fyrer han. Og så det bare maten på meg. You're getting a wizard! Du kunne se en hel gjeng med gærne ungdommer sitter under en fyr, så... Den jo flat bak da, sterken, den ikke så langt. Hva det vi skal på nå? Den kunne egentlig vært... skal på andre siden. Ja, vi gikk sunn. Den kunne egentlig hatt mye vært lenger bak også. Ja. Den ikke så stor den der, men den, som sagt, den mye mer firkantet, vet du, I forhold til formen. 27 foter. Ja. Bang! Jeg vet ikke hvor dypt det egentlig der, men det mulig å potensielt... Ja, nei, jeg tror ikke det skal være så ille, men... Det ser noe ut. Far som driver med rekognisering av landskapet. Det det du gjorde, sjekket. Og finner gode plasseringer på sniping. Nei! Leiser til på tvers. Nei, det en hvertfall ikke. Det tror jeg ikke ville gjort. Det vel heller det hvis det skulle komme... Ja, hvis farsken gjør det. Ja, det var vel dypt nok der da. Ja, du ser på berget at det går der rett ned. Jo, ja. Men altså, du ser der... Det ikke så veldig mange meter der borte I hvert fall. Det blir gøy når det blir fjerde. Nei, men vi har hekkaggregat. Du ser det på. Vi kan tilte den opp. Ja. Det jo litt hekkaggregat, det ikke så dumt. Så har de vært og scouta, tenker jeg, så de vet vel hva de gjør. Ja, han var der under kikkaggregat. Han la faktisk ganske pent det nå. Ja, så jeg bikkja på landet alt også. Jeg tykker jeg ville lagt opp min sånn uansett. Anytime! Hvor har du vært oppe her, jeg ser? Jo! Det roper gitt, du, jeg. Kake. Det brownies, ja. Ja, det så dyrer den da. Hvor den der påsen med bakebrød? Ja, vær så god. Ikke ta alle brødene til. Det er verst at alt skal ha med på bakebrødene. Bakebrød det ingen. Jeg så han langt ned her. Okay.
som skulle til seters for å gjøre seg fet. Først kom det minste mot nureter. Tripp, trapp, tripp, trapp. Jeg har med en stange av troll da. Hvert eneste sted vi går, så bærer vi ved. Kommer eldstebukkene bruse bak? Jeg kan aldri være på planke, og aldri være på tømmestart. I'm here too. That fell off his horse and broke his neck and died. We're now on a mission to rescue a fallen bear. That lad touched down in this area. We can see it now if it isn't. And he's closing in. Dun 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 dun. Yep. Woohoo! Oh no! Ja, man, hvis du... Det ganske saftig da, jeg må si virkelig, når man har drikket nok sprit til at man klarer å få opp en onde som er som jeg er. Jeg måtte se den scenen der en gang til, bare for å si hva som egentlig skjedde. Ta en bilde fra min kamera også. Det var litt veit! Kommer til å ha gullmynt dere på? Ja, men du sa du kom til å ha det helt i begynnelsen av greia. Det er jo føtten, da. Mye. Mange forskjellige her, ja. Jeg vet ikke om det er bra. Jeg mener jeg er... Jeg tror det er bra. Det er en på 2 kilo. Eller hva er det der for noe? KG? Det er noe 2%. Gold, gold, gold! 1 pence. Ja, men det sant, den mindre verdt. Vi vil ikke ha den som mindre verdt. Hæ? Den mindre verdt, men den sjeldent. Ja, den grunne kaka. 2000 lire. 1 big for me. 1 small for you. 1 small for you. Ah, 1 big for you. 1 little for you. 2 big for me. That's fair? Yes, thank you. And 1 cookie. 1. Ah, big one for you. Since you got a big one, I got 4, okay? That's fair. And 1 cookie, thank you. And 1 cookie for you? No, I got a cookie. Oh, okay. Got a cookie. Talk cookie. Two big bites. 1, 5 for me since it was not fair with you, my friend. Hey, look that! Look over there! Look oh, over what? There. Oh, still money. For me? One for me. Yeah, this time, course. One for me. You split it all. This one is for me. Thank you. Okay. Hey, hey, up she rises. Hey, hey, up she rises early in the morning. That's what we do with a drunken sailor. That's what we do with a drunken sailor. That's what we do with a drunken sailor early in the morning.
Upshur rises, way, hey, Upshur rises, way, hey, Upshur rises early in the morning. Way, hey, Upshur rises, way, hey, Upshur rises, way, hey, Upshur rises early in the morning. Vi går også an å kjøre bøtten på dealer og spiller og spiller og at da dealeren flytter seg et takt med hver runde og så må man, kan man kjøre store og lille blind og spiller og spiller og spiller og spiller. Er det kort, eller? Ja, det det. Kort utstilt? Ja. Om bara faktisk ganske varmt, tenkte jeg, for å holde... Det for at det til å Det kanskje ikke noe som finner å se på det. Så langt, så vel. Ja, nå var det til. Ja! Ja. Den låten her faktisk ganske kul. Jeg var redd at hvis man skal bruke den, så vel... Blir det en revsing og... Don't use it! Okay. Kan man ikke ha det så høyt, altså man kan stable så høyt. Ja. Men altså, at man rett og slett bruker samme verdi på alle. Nei, ikke helt. Ja, jeg tror det ikke dumt, egentlig. En gullpenge er en gullpenge. Ja, det sånn. Ja. En gullpenge er en gullpenge, den er like mye verdt som den. Ja, jeg liker at det. For at, oi, nå det revste den, den var det, og så det, de er nesten ikke forskjellig. Det forskjellen der... Det forskjellen der, men det en gullpeng er en gullpeng. Gull er gull. Gull er det ikke noe tull. Ja, hvis... Det var poker du har snakket om, det var noen som ønsket det. Bursdagspresangen? Ja, det var fin! Gjennom å skrive stil mot oss. Tusen hjertelig takk! Gratulerer på dagen! Takk for det! Takk for nå! Takk for nå! Takk for turen! Takk for overraskelsen! Fortsatt happy birthday! Tusen Burberry, som jeg sa. Arkeolog! Ja! Yes, yes! Takk for turen! Takk for turen! Da var filmen slutt. Goodbye. Eventyr over for denne gangen.